Ja, dersom du tror du har kommet til Seljord på Maranata-stevne, så tek du feil. Du er fortsatt i statskyrkja på Hestby. Og denne preika i dag, den handler om utvelgelse. Og det er egentlig en times lang preike, der en burde gått rundt mellom benkradene og preikt og profetert. Og den preika du skal få høre er like mye stoff som om Emanuel Minos skulle holde på i halvannen time. Men jeg skal få formidle det på 10 minutter. Utvelgelse. Jeg husker da jeg var liten gutt, og på fritida og i skolegården så gjorde vi en ting. Vi spilte fotball, uansett. Og da var det alltid sånn at vi delte inn i lag, og da var det de to av de eldste som også var to av de beste. De fikk ansvaret for å velge hvert sitt lag. Og de valgte selvsagt den beste først. Og det gjorde den andre, og så gikk det nedover. Og så var det noen som ble valgt til slutt. Og i lys av 2018 så høres jo dette helt grusomt ut. Brutalt. Men det var en reality check. Ikke alle var like flinke i fotball. Og ikke alle var like populære eller attraktive. På alle områder, enten i arbeidsliv, kjærleksliv eller idrettsliv, så er det nok slik at noen vil alle ha. Noen vil noen ha, og noen vil dessverre ingen ha. Det er blodig urettferdig. Men Guds rike er ikke som på fotballbanen, der det handler om å være god, flink, attraktiv eller dyktig. Der finnes det andre nøkler og andre løgndommer. Og vi skal gå tilbake til det litt senere i preika, eller til slutt. Nå om de 12 apostlene som vi hørte om. 12 som ble utvalgt på overnaturlig vis av Jesus selv. 12 som i antall stammer ifra Israel. Og så sier Paulus at det er en stor hemmelighet, at Gud i løgndom, i sitt mysterium, han hadde planlagt å gjøre de begge til eit. Både de av heidningefolk som kom til tru, og av jødefolket. Men disse han valgte ut til å starte sitt arbeid, de hadde ikke teologisk embedseksamen. Han valgte ingen blant sadukeerne som gjorde prestetjeneste i tempelet. Han valgte heller ingen av de fariseerske tilsynsmenn som levde da. Han tok helt alminnelige mennesker med ulike yrke, og så lærte han dem opp hver dag i 3 år. Og hvis du legger sammen all den tida de brukte, så var de mer på skolebenken enn de som har doktorgrad i teologi. Og professoren deres var Jesus Kristus, Guds egen sønn og Gud selv. Det blir ingen bedre utdanning enn det. Verken akademisk eller åndelig. Og han lærte gjennom forelesninger, preike, observasjon. De så hva han gjorde. De så at han ba hele natta, og at han fikk resultat. Og så spurte de, lær oss å be. De lærte gjennom deltaking. De var med han og gjorde ting, slik som jeg var med Tor Bjarne Flesjå og satte opp stillas. Vi gjorde det i lag, han gjorde det mest, men nå greier jeg å sette opp stillas helt alene. Og så sendte han det også ut innimellom, der de gjorde praksis på egen hand, 2 og 2. Og avskedsforelesninga, den fikk de på Oljeberget. Da hadde de fått tilsvarende 9 års skolegang. De hadde fått diplom, de hadde fått doktorgrader fra himmelen. Men så sier han til dem, dere skal vente i Jerusalem på Faderens løfte. Dere
dere får ikke lov til å åpne munnen dere, for dere ikke autorisert til å være mine læresveiner før Faderens løfte kommer, før den heilige ande tek bostad inn i dere, før den heilige ande fyller dere. Først da alt dette intellektuelle, akademiske noko verdt. Tenk om det var slik i dag på de teologiske institusjonene, misjonshøgskolene, der folk får papir, der ble opplært om kristen tro. Men tenk før vi sendte deg ut, så sa vi, nå går du inn i ditt lønnkammer i 10 dager, og så sørger du for at du har fått den heilige ande og går med Gud før du går ut og prøver å gjøre Jesu gjerninger. Og så er det sånn at i våre dager, så er det også slik at det er noen mennesker som vi ser på som spesielt utvalgte, slik som vi gjør med apostlene. Og vi tenker på mennesker som Marie Monsen, Egil Svartdal, Reinhard Bunke, Arne Åno, Ludvig Karlsen. Utvilsamt dyktige mennesker som Gud virker mektig gjennom. Og så blir vi imponert og tenker, eia, var med slik. Tenk å være utvalgt av Gud, slik som apostelen Peter og Marie Monsen. Og tenk å få en kallsopplevelse som mange av dem, og Nathanael, som ble sett under fikentreet. Jesus så han i anden før han så han med sine fysiske øyne, og så ble han så imponert. Ja, han må virkelig være Messias. Og så er ikke du utvalgt for 2000 år siden rundt Genesaretsjøen. Du ble ikke utvalgt for 4000 år siden i Ur i Kaldea. Men så sier profeten David, da du var et foster i mors mage, så Gud deg. I begge sine hender tegner han deg, sier profeten Jesaja. Men så sier profeten og apostelen Paulus det beste. Du er utvalgt i Kristus Jesus før verdens grunnvoll ble lagt. Det slår alle disse andre kallsopplevingene til sammen. I Jesus, før verdens grunnvoll, før jorda fantes, var du utvalgt til å bli frelst og være i Jesus. Og om du enda ikke har tatt imot han, så er du likevel utvalgt, men den blir en realitet når han flytter inn i ditt liv. Og så har Gud en plan med ditt liv, slik han hadde med Marie Monsen, Paulus, Marit og Irene og Ludvig Karlsen. Det betyr ikke at vi alle blir kjendiskristne. Og de færreste av oss har hørt om William J. Seymour. En enøgd, mørkhuda predikant i Amerika som levde i 1906. Og han var pastor i Galskapens hus i Azusa Street, der de opplevde en mektig åndsutgytelse. Og det var mye som foregikk i den gamle løa, som kanskje ikke var av det gode. Men det var noen pinseglør som ble spredd omkring til hele verden. Blant annet var Thomas Ball Barratt i USA når det skjedde. Og han var en metodistprest, men når du opplever disse pinseglørene, så ble han det vi kaller for pinsevenn. Planen hans var å føre den åndskraften inn i de nominelle kyrkjene. Men han ble selvsagt en bevegelse utenfor. Men nå har han vært med og påvirket alle kyrkesamfunn. Sånn at vi også har hørt om den heilige ande, og at det finnes åndsutrustning og kraft. Og så har vi fått være med og påvirke han og hans etterfølgere, slik at de taler om Golgata og korset og bruker kraften til det, og ikke blir for opptatt av den heilige ande og disse overnaturlige manifestasjonene. For åndskraften er der for å peke på Jesus, ikke for å leke oss eller å ha det gøy. Og denne menigheten til Seymour, den varte bare 20-30 år, og han selv også. Men det som han var med, og den vekkelsen han sto i, den følte
føre til at det i dag kanskje så mange som 500 millioner pinsekarismatiske kristne rundt omkring i verden. Og denne kristendomsformen, den går fram. De med åndskraft, de overlever forfølgelse, tortur og motstand. Og så har vi side om side med dette, den kristne religion, som består av mennesker som ikke er fødde på ny, som lever som om Gud ikke fantes, som følger fyrsten i denne verden. Den kristendomsformen, religion, den er utøvende. Den har ikke liv i seg, og alt som ikke har liv i seg, det dør ut. Og det er fullt mulig å få dedikerte tilhengere av en kristen religion på samme måte som du kan få dedikerte tilhengere av islam, buddhisme og Hare Krishna. Men fordelen med religioner løst basert på kristendommen, de har sin misjon, de har sin virkning. For selv om det er fjernt ifra levende kristen tro som vi finner i det nye testamentet, så kan vi bruke det. For husk på, når Paulus var misjonær, så gikk han alltid til synagoga først. De som trodde på Gud, at Gud fantes og hadde skapt oss, de ventet på Messias, og så gikk han inn til dem og overbeviste dem med åndens kraft om at Jesus er den levende Messias, og så ble de frelste. Det var et utgangspunkt han kunne ta tak i sin misjonsforkynnelse. Og det kan vi med den kristne religionen. Selv om det ikke er åndelig liv, så har de lært sitt fader vår. De har hørt om de 10 bud og gamle og nye testamentet. Og har fått med seg ei og annen gudstjeneste. Der er noe vi kan bruke. Til og med biskop Andreas Årflot sa det. Statskyrka sørger for at det er et rammeverk som vekkelsesbevegelsen kan gå inn i og gjøre bruk av, slik som Paulus gjorde med synagogene. Og da skjer det saker og ting. Og derfor er det sånn at hvis det blir vekkelse, slik som det var i fordums tid, så er det sånn at innhaustningen begynner blant de vi tenkte allereie hørte med. De som var innom kyrkje og bedehus, de som var oppvokst i kristne familier og i en kristne kultur, men som egentlig aldri hadde tatt imot det for sin egen skyld. For vi kan ikke leve på våre foreldres tru, ikke på naboens tru eller andres tru. Alle må få oppleve Jesus en gang for seg selv. Og så vil de som allerede lever med Jesus, de blir tent på ny og opplever den første kjærleiken når vekkelsen slår ned. Og så vil vi også rekruttere blant de som er helt fjern ifra kristen tro. Hva sa Paulus da? De som ikke hadde hørt om det gamle testamentet, de som ikke hadde hørt om den Gud som skapte himmel og jord, da gikk han på Areopagos, og så så han en statue der det stod en ukjent Gud, og så sa han, han er det jeg forkynner dere. Det er ulike framgangsmåter, og det tar lengre tid med deg der det ikke er noe grunnlag. Det vet noen av dere som har vært misjonærer i Japan og visse andre områder. Men så tilbake til starten. Ikke alle er like flinke eller blir valgt først, men i Jesus er du utvalgt. Og det står at du er skapt i Kristus Jesus. Det skjedde når du ble født på ny. Da ble du skapt i Jesus til gode gjerninger som han på førehand hadde lagt ferdige for at du skulle vandre i deg. Og der er nøkkelen til suksess. Der er nøkkelen til at enkelte lykkes. For Marie Monsen, hun gikk dit, hun var kalt. Og Ludvig Karlsen, den siste personen i Norge som stod for en vekkelse der tusener, kanskje 10 000 ble frelst. Han gjorde det han var kalt til. Og startet evangeliesenteret. Hverken jeg eller du hadde hatt kunnskap eller bakgrunn eller kall til å ha gjort det. Men han gjorde det han skulle, og så fikk han resultat. Og det du er kalt til, de gjerningene Gud har for deg, med ditt fotspor, dine fingeravtrykk og ditt DNA, det er kun du som kan gjøre. Ikke engang Paulus kan gjøre, kunne ha gjort det like godt som du. Paulus var bare god på å være Paulus. Du er god på å være deg. Og selv om
du har blitt 49 eller 75, så er det ikke for sent å gjøre storverk for Gud. Og om du er skrøpelig og ikke har krefter igjen, sett deg ned med din bibel, finn alle løfter om bønn, og så er du med og ber vekkelsen ned på jord. Vær med og be for dine som enda ikke har kommet med. Skap et åndelig klima der det er lett å ta imot Jesus. Du er utvalgt, og Gud har et kall over ditt liv. La oss be. Himmelske Far, tal til oss alle med din hellige ande. Vis oss Jesus. Amen.